Mange har nok lagt merke til at Tuvensenteret er i forandring. 900 nye kvadrat skal bygges på, som skal stå ferdig i november. Og senterleder Margit Bakken fikk i dag bekreftelse på at en storkjede ønsker å flytte inn på Tuvensenteret. Nå er dere i starten av byggetrinn 2, som skal være ferdig i november. November. Du har noen nyheter. Det kommer noen nye butikker. Ja, og det har jo veldig mange vært spent på. Hvem butikker som kommer når senteret er ferdig opphuset. Så i dag faktisk så fikk jeg bekreftet at Dressmann er klare for Tuvensenteret. Det hadde du ikke trodd for noen år tilbake. Nei. Men det er sant. Og i tillegg så får vi en ny klesbutikk med tanke på litt den yngre. Og de har også vært et stort savn, Attitude. Mm-hmm. Og det er faktisk to jenter fra Notodden. Entusiastiske kremmere som skal starte klesbutikk. Og hovedsakelig ha Veromoda og Only klær. Mm. Og ikke nok med det. Nei. Det kommer mer. Jack & Jones er også et merke da, som en av de eksisterende butikkene på senteret skal ta inn utvide. Og ha en egen avdeling med Jack & Jones for gutta. Hva vil dette bety for Tuvensenteret? Veldig mye. Tuvensenteret har jo vokst, sakte men sikkert, og har jo uten tvil så hadde nok ikke de store kjedene vært interessert i Notodden og Tuvensenteret. Hadde ikke kunnet vist en såpass bra omsetning som vi har. Og det er klart at det betyr jo veldig mye for videreutviklingen, og vi må passe på å ikke stagnere. Vi må jo hele tiden være i farta og utvikle. Det gjør vi jo nå med eksisterende bygningsmasse og har full renovering. Og det skal være et senter anno 2011. Mm. Det er lenge siden det er gjort noe på Tuvensenteret. Ikke sant. Så det var på tide. Ja, med glede kom til det.